I den kjappe videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan legge inn cronjobs hos Bluehost. Cronjobs det kommandoer som blir utført på spesielle tidspunkter automatisk og fungerer utmerket, for eksempel hvis du skal kjøre cron PHP-skriptet i Drupal en gang i døgnet. Så det jeg skal gjøre nå det å legge inn en slik cronjob. Greit. Det du må gjøre det hvis du ser her sånn, så du fine, så kan du bare skrive cron her sånn, C-R-O-N, sånn, så får du opp cronjobs her sånn, da popper du inn på den. Så kommer du hit, og her sånn, så kan du legge inn cronjobs og kommandoer. Det jeg skal gjøre nå, det det du kan gjøre hvis du har Drupal for eksempel, så kan du bare gå ned her, og så kan du velge at du vil kjøre skriptet once a day. Sånn. Så nå kjører dette skriptet her klokka 12.00, altså, eller ikke 12.00 da etter 24 timers klokka, men 00.00 klokka 12 om natta. Og greia at dette her går etter webserveren sin klokke og ikke etter norsk tid, så det kan være litt annerledes i forhold til norsk tid. Men sett til å gå klokka 12, det helt greit. Det andre jeg gjør det å gå ned her og så limer jeg inn den kommandoen der. Den kommandoen finner du under videoen, sånn at du kan skrive inn den samme. Så da regner jeg med at du klarer å gjøre det, og så det bare add cronjob. Så nå da ser vi her at den er lagt inn. Og dette her skal du ikke gjøre, men dette her for å vise at det fungerer. Så det første jeg gjør nå, det å gå til websiden med, og så kan jeg trykke på administrer. Og så kan jeg gå ned her på status. Så ser du her, cron vedlikeholdsoppgaver, sist kjørt for 10 minutter siden. Så går jeg tilbake igjen til Bluehost, og så velger jeg at denne her skal kjøres en gang i minuttet. Så legger jeg inn samme kommandoen en gang til, bare for å se at det fungerer. Add cronjob. Så ser vi, da har vi to cronjobber som går her sånn. Går jeg tilbake igjen til siden her sånn. Og så bare setter jeg litt på pause. Nå ser du han står på 10 minutter. Setter jeg på pause nå. Sånn, da regner jeg med at det har gått et minutt, så da refresher jeg. Og så ser vi her. Der det kjørt for 14 sekunder siden. Så da ser du at nå kjører cron. Cron PHP-skriptet i Drupal automatisk. Da går jeg selvfølgelig tilbake igjen, og så fjerner jeg den som går en gang i minuttet, det den her. Sånn, det ikke nødvendig at vi skal gjøre det. I tillegg bare en kjapp oppdatering. Det nytter ikke på det skriptet her, for det skriptet her det laget sånn at det ikke skal gi ut noen meldinger. Men hvis du vil her sånn, så kan du også legge inn en e-postadresse, sånn at Bluehost sender deg en e-mail hver gang et cron-skript er blitt kjørt. Greit, da har du lært det i løpet av 3 minutter, så det bare å følge trinnene under videoen og legge inn kommandoen under videoen, og selvfølgelig huske på å bytte domene.com med ditt domene, så du i gang. Hei og!